Her er vi med oss Emil Sebastian Konsmo. Han er juniorklassen og var den første som kom inn her på området på Storkvinner. Han vil nå si bitterne om hvordan løpet hans sitt var. Ja, det var nok så hardt. Vi hadde godt tempo. Det var en som tok opp igjen. Dere gruppa, så det kom til å bli hardt på vei opp. Så. Ja, nå skal du til å sykle, og hvor langt skal du sykle? Cirka 2 mil. 2 mil, og... Ja, så skal vi springe 1 mil, og så blir det resten opp til knaben. Cirka 1 mil eller noe sånt. Hvor tid trodde du er i mål? Nei, ikke på en tid. Var du med i fjor? Ja, jeg har vært med 2 år før. Tykte du det var lettere i år, eller? Ja, det var litt lettere i år. Okay.